Vinneren i kategorien Årets nykommer ble Meyum sjokolade. Et fantastisk sjokoladeprodukt. Jeg vil si det er et veldig unikt sjokoladeprodukt. Godt håndverk. De benytter lokale ølsorter som en gelé i sjokoladen sin. Som gjør at det fremstår som et veldig flott lokalt trøndersk sjokoladeprodukt som kan være vanskelig å få til. Så gratulerer til Meyum. Fantastisk godt produkt. Det startet egentlig for 8 år siden i et samarbeid med en produsent i et bryggeri på Tautra. Mikrobryggeriet på Tautra er jo et bryggeri som har brukt veldig lang tid på å utvikle veldig gode ølsorter. Og vi ble enige om å prøve et konsept som vi kaller for sjokolade til øl. Og det viste seg å slå an veldig bra i markedet. Så da vi vant den prisen her, så var det en videreutvikling av det konseptet som går på å gjøre den konfekten mer, gi den mer et dessertpreg. Det går en bølge over hele verden som vi kaller for bean to bar. Der er det sjokoladeprodusenter som lager sin egen sjokolade med spesialisert utstyr. Frem til det som er mitt yrke, en sjokolatier, hvor jeg da lager konfekt fra bunnen. Så hadde vi kommet dit og fått kjøpt for egen plantasje, så hadde vi jo hatt en spesialsjokolade som vi kunne ha vært helt unik i verdenssammenheng.